Nå har jo det kommet så mye forskjellige podcaster og sånt nå, at det begynner å la seg gjøre å parodiere det. Vi har jo, vi bruker ting fra Hos Peder-podcasten, den han psykologen og sånt nå, mm. så det veldig gøy å gå inn i det landskapet der. Også selvfølgelig Vanessa og Synøve, ja, som jo har tidligvis plass, mer plass til annonsører enn til faktisk prat. Men det var litt gøy det å forsøke da å tenke, ok, hva hvis vi forsøker å skrive denne podcasten sånn som vi vanligvis skriver når vi jobber med TV. Så vi bruker jo ganske lang tid på å skrive det. Alt for lang tid, egentlig. Ja. Vi angrer jo hele tiden. Vi angrer hver gang. Hver vi begynner, jeg var sånn, nei, kødder du, for det er jo tre dagers skriving. Så vi er jo, skulle ønske vi var Lisa og Sigrid, liksom. Sette seg inn og kjøre på, men så, vi er ikke så flinke til å prate, og er ikke så mentalt forstyrret. Men, nei, men det er jo et univers hvor det går an å teste ut mye karakterer som kanskje ikke ville funnet veien til skjermen, både fordi de er for drøye, eller fordi de er for sære og rare, men... Kan det hende at man får et kjært gjensyn med Tina og Bettina? Det kan hende. Det kan hende. De har rotet seg inn i podden, rett og slett, inne der. På Norway Cup er det utrolig mange nasjonaliteter som er med og representerer og liker fotball. Man ser det blant annet på alle flaggene bak her. FN er med. Rødt Drageland er med. Et fattig land er med. Jeg lurer ikke på hva vi skal bruke pengene på. Hva skal du bruke pengene på? Hopperslott. Ikke sånn ræva europris. Nei. Real deal kjøpt fra Litauen. Tjukk plast. Og det skal rett i havet etterpå.